forrige episode diskuterte vi hvordan alle partikler egentlig er små bølgepakker. En konsekvens av dette er at det blir krevende å gjøre målinger på dem. Tenk for eksempel på posisjonen til et elektron, som er en liten bølgepakke. Vi vil helst ha posisjonen som et punkt, men bølgepakken har jo en viss utstrekning. Det gir mest mening å definere at bølgepakkens posisjon er midt på bølgen. Om du derimot gjør en posisjonsmåling, er det umulig å si hvor på bølgen du traff. Hvordan skal man klare å finne midtpunktet nøyaktig? Den beste metoden ville vært å gjøre mange målinger sånn cirka på likt, men det viser seg at det ikke er mulig på partikler. Det er umulig å gjøre en måling på bølgepakken uten å påvirke den. Vi sier gjerne at bølgen kollapser når den blir målt, og det fører til at alle de andre målingene gir samme resultat som den første, og vi har fremdeles ingen anelse om hvor god den første målingen var. Siden vi ikke kan gjøre helt nøyaktige målinger, er vi som fysikere interessert i hvor unøyaktige målingene våre er. For enhver partikkel finnes det en nedre grense for hvor stor usikkerheten når vi måler posisjon og bevegelsesmengde må være, som gjerne skrives med en delta. Det er ikke teoretisk mulig å måle størrelsene med mindre usikkerhet. Werner Heisenberg kom frem til at når du ganger usikkerheten ved posisjonsmåling med usikkerheten ved bevegelsesmengdemåling for en partikkel, blir svaret alltid større enn eller lik Plancks konstant delt på 4 pi. Dette er den første av Heisenbergs uskarphetsrelasjoner. Den andre sier at når du prøver å måle en partikkels energi i løpet av et kort tidsintervall, blir usikkerheten til energimålingen ganger usikkerheten til målingen av tidsintervallets lengde også større enn eller lik h over 4 pi. Nå skal det nevnes at h over 4 pi er ca. 5 ganger 10 i minus 35 joulesekunder, så det er ikke akkurat stor usikkerhet. Men merk at det ikke er snakk om den minste usikkerheten med dagens måleutstyr. Det er snakk om den minste usikkerheten det er teoretisk mulig å måle med. Vi kommer aldri til å kunne måle en partikkels posisjon og bevegelsesmengde mer nøyaktig enn h over 4 pi. Men det er noe mer som må nevnes. Hovedgrunnen til at størrelsene ikke engang i teorien kan måles mer nøyaktig, er at bevegelsene er tilfeldige. Man tegner gjerne at et elektron går i bane rundt kjernen som en planet rundt en stjerne, men sånn er det ikke. I fysikk 1 snakket vi om hvordan et elektron som skifter skall hopper rett fra det ene skallet til det andre uten å befinne seg midt imellom, som om det teleporterer. Det viser seg at også når elektronet befinner seg i ett skall, så hopper det rundt i skallet. Det er umulig å spå hvor det kommer til å være på et bestemt tidspunkt, for det er tilfeldig, så vi kan bare regne ut sannsynligheten for at det kommer til å være på et bestemt sted på et bestemt tidspunkt. Heisenbergs uskarphetsrelasjon og elektronenes tilfeldige bevegelser er interessante for filosofiske spørsmål, for de gir et svar på det store spørsmålet om universet er deterministisk, det vil si om alt er forutbestemt. I et deterministisk univers vil det i teorien være mulig å regne ut alt som kommer til å skje i resten av universets historie, dersom man kjente alle naturlovene og alle de relevante størrelsene til alle legemer i hele universet på et tidspunkt. Siden det for det første er teoretisk umulig å måle alt, og for det andre det aller meste er avhengig av bittesmå tilfeldigheter, så kan vi konkludere med at vi ikke lever i et deterministisk univers. Det vil si med mindre vi etter hvert oppdager noe nytt, og det viser seg at det finnes et mønster bak partiklenes bevegelser allikevel. Man vet jo aldri. Konklusjonen om at elektroner beveger seg tilfeldig var upopulær blant fysikere. Det hadde alltid hersket en oppfattelse om at naturen fulgte enkle logiske mønstre, men plutselig fantes det en teori som sa at elektroner knapt nok fulgte noe mønster i det hele tatt. En av motstanderne til teorien var Albert Einstein. I en debatt uttalte han at han ikke kunne tenke seg en situasjon der Gud spilte med terninger. Senere ble det forkortet, og uttrykket «God does not play with dice» er blitt populært når man argumenterer for at det ikke finnes tilfeldigheter. Den store debatten kommer vi mer inn på i neste episode. Jeg håper du fikk noe ut av denne videoen. Send gjerne spørsmål og tilbakemeldinger. Takk for nå.